et sekund I øyeblikket, han vil også ta litt på den neste siste runden, bare ved å opprettholde farten. Så spørsmålet om dette bra nok. Han spiser stadig på rost, og I øyeblikket så ser det absolutt ut som han skal ha kontroll på rost, og han spiser mye her. Plutselig så gjør han 29 blank, og den suverene kongen, han ser seg slått allerede. Ja. Han skjønner at dette glipper, for han vet at Nils van der Poel kan løpe over 20 timer I strekk med joggesko, at han kan sykle hundrevis av mil I løpet av kun få dager, at han trener på en helt egen måte. Se Patrick Rost. Så suveren. Bookmakerne sa at den ga ikke avkastning hvis du spilte på rost. Ja, det for et løp da. Fantastisk. Så det her bør vi jo kanskje gjøre noe med. Skal vi ta oss en tur til Trollhjeta og så finne ut hvor det hele startet? Her du ja, da vi klar for å avreise Trollhjeta. Her vi på tur. Trollhjeta her vi kom. Nei, men skal vi bare sette på en podcast og bli litt mer kjent med Nils på vei til Trollhjeta? Ja, hvorfor ikke? Hva sin plass der? Ja. Det känns väl kul. Ja, det gjorde du. Och Trollhättans stad som har en bandyhall, Släppbergshallen. Där du har kunnat åka runt på I 50 km I timmen på en 250 meters bana. Så det då. Men allting talar ju för att Släppbergshallen Trollhättan är världens bästa träningsarena om du ska slå världsrekord 10 000 meter. Ja. Yes, are you clear? Okay. Let's go! Yes! Da har vi Trollhjeta der, ja. Der. Så skal vi opp til Fosenhallen. Yes! And gold medalist representing Sweden, Nils van der Poel. Jag är fångad av en stormvind fast för dig ingenting kan hindra mig när det blåser I mitt hjärta Fångad av en stormvind Rambles in the wilderness we can't find what we need we get a little restless from the search and get a little worn down in between like a bull chasing